Hallo alle sammen, velkommen til en ny video. Og i dag så har jeg tenkt til å vise dere hvordan jeg er klar for første skoledag. Og vi begynte ganske sent den dagen, så da passer liksom fint å bare lage en video også. Så jeg våknet til alarmen, og jeg sto opp sånn litt etter ni. Selv om vi begynte 12, så det var litt tidlig da, men ja. Så det første jeg gjorde var å sjekke Instagram og like mitt bilde og bare sjekke gjennom feeden rett og slett. Og så sjekket jeg også gjennom Facebook på varslingene mine og sånne ting da. Først jeg alltid gjør når jeg våkner, eller når jeg står opp, og det gjør også denne dagen her, er å ta på meg en morgenkåpe eller en sånn kimono. Greier. Og så gikk jeg bare inn på badet og begynte å børste håret og sette opp en tut, siden at jeg hadde så god tid, så da bare dusje morgenen denne dagen her nå. Bare lage med speilegg, så jeg tok ut et egg og litt smør. Og så tok jeg panna som noen andre familier hadde brukt samme dag, og så bare smelte jeg smøret og steike egget. Og så ristet jeg skive i tillegg da. Og børste håret og setter opp bilder av hester, eller bare sånn ikke misformet håret mitt, eller hva jeg skal si. Og så bare tar jeg inn et par med kontaktlinser, og så er jeg liksom klar da. Og så bare pusser jeg tennene, og her griser alltid sykt mye, I know. Denne dagen her så hadde jeg så god tid at jeg bestemte meg bare for å sminke med sånn ordentlig, eller hva jeg skal si. Så jeg begynte med en primer og tok i hele ansiktet, og så bare tar jeg litt en sånn beauty balm fra Too Faced, og så denne Bourjois Healthy Mix serumet, og så bare blander de to sammen litt på grunn av farge og ja. Så blander jeg ut med en beauty blender, bare for at det ikke skal se så stripet og sånt ut, og så bruker jeg denne Maybelline concealeren under øynene og denne Naked concealeren til litt mer urenhet og sånn, og så bare bruker jeg beauty blenderen også til å blande ut. Så tar jeg Make Up For Ever sitt sånn setting pudder, og så bare tar jeg det
under øynene, og så tar jeg sleek-palettet mitt, og så bare tar jeg bronseren og bare tar på, ja, selvfølgelig, og så etter det så tar jeg på litt highlighter, og ja, det så ikke så naturlig i virkeligheten som det gjorde her nå. Så bare tar jeg og vipper i vippene mine, og til slutt så setter jeg på mascara. For å skifte fra kimonoen til dette her nå. Men før det så tok jeg på noen nye øredobber, bare for å... Ja, jeg liker å gå med perleredobber, så jeg tok på med dem hvertfall. Over til antrekket, dette t-skjortet her er hvertfall fra Urban. Og så tar jeg på min favorittparfume fra Dior, som heter Forever and Ever Dior, tror jeg. Det er ikke så gøy. Så tar på meg noen sånne blå jeans fra Hollister, som jeg liker veldig, veldig godt. Og forresten, jeg tok ikke med meg noe mat eller noe sånt inn i dagen her, så vi bare skulle være sånn en time, liksom. Og så tok jeg på en jakke fra Zara, en sånn vanlig vaffeljakke, rett og slett. Og skoene jeg tok med, det er et par ganske slitte Toms, da. Hehe. Så gikk jeg bare for å ta buss, og det var egentlig alt jeg gjorde denne morgenen her nå. Jeg hadde som sagt ganske god tid da. Men ja, tusen takk for at dere så på videoen. Jeg håper dere likte den. Gjerne gi den en thumbs up. Og så snakkes vi, Bjørge. Ha det bra!